Ny angrep på innvandrere under Fremskrittspartiets landsmøte i helgen. Det lades opp til høstens valgkamp selvfølgelig. Fremst blant kritikerne av norsk innvandringspolitikk var lederen for Oslo FRP, stortingsmannen Christian Tybring-Gjedde. I Groruddalen blir blonde jenter mobbet og farver håret sitt mørkt. Barn blir truet med juling fordi de har salamipølse på brødskiven i matpakken. Gutter med innvandrerbakgrunn truer norske gutter med juling dersom de ikke får mer spilletid på fotballaget. Godteposer til barna ved markering i barnehagen blir gjennomgått på gelatin. Slike poser blir merket med bilde av en gris til skrekk og advarsel. Om kvelden og i helgene stikkes biler i brann og ruter knuses i skolebygninger. Dette er ikke noe den monokulturelle stortingsrepresentanten Tybring-Gjedde finner på. Dette er en del av hverdagen i det flerkulturelle Groruddalen i Oslo. Ja, Karen Andersen, du er nestleder i Stortingets arbeids- og sosialkomitee. Hvordan reagerte du på denne språkbruken fra Tybring-Gjedde? Jeg synes denne måten å prate om innvandring på er noe av det som ødelegger muligheten for å lykkes. I morgen er det 17. mai, og da skal jeg stå og se ut på barntoget som går utenfor vinduet mitt på Stortinget, og der går det veldig mange unger med innvandrerbakgrunn, og jeg ser at de går med flagg og at de er glade. De gleder seg og føler seg norske. Og det er kjempeviktig at de ikke får høre sånn prat som høres ut som om alle dem har skylda for noen fæle ting, bare fordi de kommer fra et annet land. Og det er veldig mye som lykkes bra med innvandringen i Norge. Men det jeg er enig om er at jeg tror vi får snakke om hvilke verdier er det vi liksom vil bygge på fremover, som er felles. Og der er blant annet likestilling er SV opptatt av. Fremskrittspartiet har aldri vært opptatt av det. Og vi er også opptatt av å ha små økonomiske forskjeller, for det vet vi gjør at samfunnet liksom henger sammen og at folk stoler på hverandre. Men din reaksjon på Tybring-Gjeddes tale var at du ble sint, lei deg, forbitret? Nei, altså jeg synes dette sporer av debatten om en god integreringspolitikk, for den handler om blant annet at vi må sørge for at folk lærer seg norsk, at kvinner får opplæring og ikke kontantstøtte for å gå hjemme, og at også kvinner skal komme i arbeid, og da må vi diskutere med de som lykkes, og peke på det som lykkes, og ikke gi på en måte alle innvandrere skylda høres ut som det brenner biler i Groruddalen hver dag. Det gjør det jo slett ikke. Nei, det gjør jo ikke det, Tybring-Gjedde. Du tok kanskje litt i der på, du ble kanskje revet litt mer på talerstolen der. Det brenner jo ikke biler hver dag. Nei, og det sa jeg heller ikke, men jeg sa at en del av hverdagen er akkurat dette, og vi må ta det på alvor. Og jeg synes det var veldig, veldig godt sagt. Jeg ville sagt det samme om igjen, men jeg hadde vært litt blidere og smilt litt mer, og så ville jeg gjerne hatt litt mer taletid, slik jeg ikke hadde snakket så fort som jeg gjorde på talerstolen. Men spissformulerte du? Tok du litt ekstra i? Jeg spissformulerer for å få denne debatten her, for eksempel, og de andre debattene jeg har hatt i kjølvannet av det. Det gjør alle politikere, ellers så blir man grå mus og får ikke vært med i å sette agendaen for det som skjer. Det er veldig viktig det som skjer i Groruddalen. 3000 av urbefolkningen har flyttet ut av Groruddalen de siste par årene. 3000 mennesker, dette er ressurspersoner som jobber i barnehage, som jobber på sykehjem og så videre. De orker ikke mer, for de har barna sine i barnehage, de har barna sine på SFO, de har barna sine på idrettslag, og de rapporterer dette til meg. Dette er ikke noe som jeg finner på. Dette er sannheten. Før vi går videre, kan du dokumentere at folk ble banket opp og mobbet fordi de har salamipølse på brødskivene sine? Yep. Hvor har du det fra? Jeg har det fra snakket med folk. Jeg har referert til Patrick Aasrud, som jeg selv gjorde i mitt innlegg, som gjerne ville stå frem. Han har stått frem også på TV2 og stått frem andre steder. Jeg har det fra Human Rights Service hjemmeside, fra konkrete med personer som bor i Groruddalen. Vi har over 1000 medlemmer i Groruddalen som rapporterer til meg. Jeg har 4 flotte FRP-lag i Groruddalen som rapporterer til meg. Dette er selvfølgelig sannheten. Jeg vil aldri finne på ting for morges skyld. Dette er for alvorlig til å tulle med. Og det er på tide at jeg synes det er faktisk ytterliggående, jeg. Og endre hele demografiske sammensetning i Groruddalen i løpet av 40 år. Jeg synes det er ytterliggående. Du har god kilder på dette, selv om vi må legge til at Human Rights Services ikke alltid har vært like mye til å stole på i alle saker. Det tror jeg skal kan ha et poeng, Tybring-Gjedde. Det kan ha noen poenger her om mer enn salamipølse på maten. Ja, nå tror ikke jeg at det man har på maten er det vi skal henge oss opp i denne debatten, men at det kan være konflikter, det er riktig, og de går begge veier. Det er jo nok eksempler dessverre på at folk også har blitt banket opp fordi de har en annen hudfarge, til og med drept i Norge.
Så at det kan være konflikter her, det riktig. Men hvis vi ser på Groruddalen da, så handler det om det jeg sa, om små økonomiske forskjeller blant folk. Og at du har en politikk for denne byen, for eksempel, som Fremskrittspartiet har vært med og styrt i så mange år, som ikke har tatt fatt i det. At det blir større forskjeller, og at de med dårlig råd samler seg i noen bydeler. Og vi vet jo at innvandrere har dårligere råd enn andre, og da blir det sånn. Og da må man, Fremskrittspartiet har jo systematisk vært imot de tiltakene som har kunnet gjort noe med dette, og gjort at man har fått en bedre mix, og fått flere norske naboer. Vi vet jo fra tidligere programmer i den serien, at dine egne partifeller er også bekymret, ja, er bekymret for forholdene i Groruddalen. Det er ikke bare Fremskrittspartiet som er det. Men det er jo derfor vi ønsker å sette inn tiltak der, som gjør å ta fatt i de sosiale forholdene og de sosiale forskjellene der. Det er jo derfor vi har innført blant annet gratis kjernetid i barnehagen, sånn at de unge til innvandrerforeldre lærer seg norsk, og blir godt integrert i det norske samfunnet, og sette inn tiltak som oppgraderer Groruddalen, slik at den blir attraktiv for alle. Det er kjempeviktig. Norsk opplæringen er disse to partier enige om, men dere mener at det er ikke nok? Nei, overhovedet ikke. Altså, hvis man tror at overføringer til da, det som Karin Andersen kaller for fattige familier, de som har altså, nedgitt på den sosiale rangstigen, at ytterligere overføringer fra det offentlige skal få den bedre integrert i samfunnet. Da kan vi være enige om en ting. Da kan vi kutte Karin ut kontantstøtta, for det er noe av det verste vi gjør. Der betaler vi altså mor for ikke å gå på skole og for ikke å være i arbeid. Det er Oslo Senterpartiet helt enige om. Men du sitter altså i en regjering som administrerer kontantstøtten, så der er vi i samme båt. Vi jobber for å få den bort. Ja, det gjør vi Oslo Senterpartiet. Det er viktig for å bryte disse. Vent litt. Du sitter i et parti som administrerer politikken i denne byen, så dere har vel en viss følelse av ansvar her også. Overhovedet ikke for det som skjer. Overhovedet ikke noe ansvar for innvandringspolitikken. Det er jo innvandringspolitikken som er kilden til dette. Nei. Ingen land i Europa makter å få til integrering, reell integrering med det innvandringstempoet vi har. Det er jo slik nå i dag at det er mellom 10 og 12 000 nye ikke-vestlige innvandrere som flytter til Groruddalen hvert eneste år. Og det er klart at når det er 120 000 mennesker i Groruddalen, så er det klart at disse utfordringene er helt dramatiske. Selv gratis kjernetid i barnehage, når 9 av 10 barn i barnehagen faktisk har ikke-vestlig bakgrunn, hvem er det de skal integrere seg med? Hvem er det? Er det den ene etniske norske som skal integreres? Det er jo nettopp derfor man er nødt til å sette inn tiltak i Groruddalen og oppgradere Groruddalen sånn at den blir mer attraktiv for alle, og at man greier å få lagd en by som ikke er så delt, så sosialt delt som det den er. Vi vet jo hvor store sosiale forskjeller det er i Oslo, og de store sosiale forskjellene gjør jo at folk føler at de ikke bor på en måte i samme by og har den samme tilhørigheten. Det har vi hatt veldig mange debatter om her, og det vet vi. Jeg vil spørre deg, for jeg vil gå et hakk videre mens vi nå har et minutt igjen. Du ga noen punkter her. Fem punkter i en utfordring til Arbeiderpartiet og Høyre under dette landsmøtet. Og det første var, og jeg siterer deg, ubetinget kjærlighet til Norge og vår kristne kulturarv. Hva betyr det? Vet du ikke hva det betyr? Jo, men er det en provokasjon, eller er det en måte å skyve fra seg andre grupper enn de som tar vare på vår kristne kultur? Overhovedet ikke. Jeg sier at når vi skal lage tiltak for tilhørighet til det norske samfunnet, så må vi slutte å be om unnskyldning for vår norske kultur, og vi må slutte å be om unnskyldning for det landet. Vi er et av verdens beste land å bo i. Vi er verdens rikeste land, og når folk får anledning til å komme fra fattige land til Norge, så er det faktisk et fantastisk tilbud de får. Og da må de akseptere og assimilere de grunnleggende verdiene i det norske samfunnet, som er forenlige med FNs menneskerettigheter, likeverd, likestilling, ytringsfrihet, personlig frihet, de tingene som er helt grunnleggende for at Norge lykkes. Men skal de ikke få lov til å ta vare på det de tror på, siden du legger sånn vekt på den kristne kulturen? Et litt øyeblikk. Jeg sier at de tiltakene... Jeg spør deg. Må du ringe til noen for å svare? Jeg holder på å svare. De tiltakene som skal baseres på den kristne kulturarv, de tiltakene som de største partiene i Norge blir enige om, det vil si at det er de som kommer hit som skal integreres i Norge. Det er ikke vi som skal integreres i den kulturen som kommer til Norge. Det er akkurat samme ville skjedd hvis jeg reiste til Pakistan eller til Somalia, så var det ingen som ville prøvd å tro at de skulle lære av meg. Når de kommer til Norge frivillig og får lov til å bo i landet vårt, så må de tilpasse seg vår kultur. Eller at du måtte bli muslim for å få lov til å bo i Pakistan. Ja, nettopp. Det er helt utenkelig, ikke sant? Men jeg vil heller ikke lage det rette for at jeg skulle få lov til å bygge en kirke i Pakistan. Og jeg mener at når de kommer til Norge og de får lov til å bo her, så har de en plikt, og de får også lov til å bo her, og skulle gjerne bidra og jobbe, men da må de faktisk akseptere at i Norge så har vi en kristen kulturarv.
Ja, dette viser jo, for å si sånn, hvor tøysete dette er. For det ene er liksom kjærlighet er noe man opparbeider seg rett til. Det kan man ikke pålegge noen. Og den kristne kulturarv kan vi diskutere hva det er for noe. Jeg har jobbet for likestilling for kvinner i hele mitt liv, og for likestilling av homofile og lesbiske. Og der har, for å si det sånn, hverken kirken eller Fremskrittspartiet stått i fremste spissen på det, for rettigheter at alle skal behandles likt og ha like muligheter. Og det er for SV en grunnleggende verdi. Det mener vi skal være en grunnleggende verdi for alle i dette landet. Og da mener jeg at vi ikke kan komme med slike tullete påstander som Tybring-Gjedde kommer med nå. Det må være så tullete det vil. Vår tid er over. Takk skal dere ha begge to for at dere kom hit til Aktuelt.